Hei. Hei. Følger du etter meg, Per Ivar? Nei, jeg bare, eller, skal bare handle moussaka. Så det, Eva skal lage moussaka, så må... Glemte aubergine, da, vet du. Hei, faren til Martin. Hei. Hei. Ja. Hei, hei. Liten verden. Ja, det kan man. Eller lite hyttefelt. Ja. Du kjenner Martin nå? Ja. Hei, Julie. Emilie. Hyggelig. Ja, ja, Martin er hyggelig kar. Ja. Ja. Jeg har fått komme av gårde hjemover. Vi snakkes. Ja, men vent på meg, da. Vi skal jo samme vei. Ja. Kan ta følge? Ja. Ha det, da. Ha det. Nei, vent da. Skal dere også denne veien? Jeg også. Så fint da. Har du jobb her, eller? Ja da. Gøy. Det er ikke så mange her enda. Vi flytter her i sommer. Ja, jeg trener jo masse, ikke sant? Ja, du vet, hvert eneste år så begynner man med den roskaden perfekte sommerkroppen. Ja. Og hver gang sommeren kommer, så bare spiser man godis og masse mat. Ja, ja, ja. Og rutinen blir helt ødelagt. Ikke sant? Ja. Men jeg skal opp her, ja. Ja, ok. Ja, ha det. Ha det. Hun var så hyggelig. Ja, hun virker... Eller jeg har nesten ikke møtt henne, men hun virker helt grei, altså. Hun var sykt pen. Ja, helt grei. Helt grei sexy på terningen. Det virker som hun likte Martin nå, da. Ja. Men det er ikke så rart, da. Altså, han er jo en skikkelig bra gutt. Ja, ja. Jeg vet ikke, han er liksom så omtenksom og pålitelig og sånn. Nei. Det er vel kanskje din fortjeneste det? Du har vært så god rollemodell for han, da. Martin! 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 Hvor lang tid du brukte? Martin, du. Nå traff jeg Emilie og Julie på butikken samtidig, og de snakket om deg. Så kanskje det er greit å være litt ærlig fremover? Ja, men det er ikke løyet. Nei, men det funker aldri med to samtidig. Du, nå må du slappe av. Det var jo akkurat samme dag når vi to ble sammen. Hæ? Ja, det vet du jo. Husker jo det. Altså, jeg holdt jo på med han fysioterapeuten samtidig som det. Det har vi fortalt. Nei, det... Det var jo sånn jeg fant ut at det var der jeg ville bli sammen, Per Ivar. Fordi jeg hadde et par andre samtidig. Et par andre? Ja. Der ser du. Der ser du hvorfor han er følelsesmessig avstumpet. På grunn av de holdningene som... Han fysioterapeuten, var det han du møtte på Interrail, eller? Nei, det var Arnfinn. Arnfinn var han Martin. Utrolig deilig muskuløse som hadde Martin. Så mye skjegg. Smak. Nei, moussaka er fattigmannslasagne. Aldri likte.